just want you. I just want you. The words I never said, but wanted to. I'm losing you. Yes, folkens, det var en liten video. Bare sånn, litt å koste oss. Vi kjører liksom bak der, og kompisen min. Si hei. Hallo. Yes. vi er egentlig ikke så langt fra hjemme, sånn. Det er bare Løkka som dere kanskje ser i bakgrunnen. Nå er morsan hjemme. Shit. mer enn det var det ikke. Vi men jeg lekte med Sky. Det blir en liten video. Men det blir ikke. Hvis du likte det så, det bare, oi, da var det veps. Eller du? Hvis du likte det så, så bare legge en like, kommentere og abonnere. Om du er ny, det er helt gratis. Og nå får jeg merke Sirialen. Så da snakkes vi igjen, Arne. Ha det bra.